Heisan, Lars Morten her fra designerswall.net. Nå skal jeg vise deg hvordan du bytter farge på et øye i svart-hvitt. Det første vi gjør her nå, det å lage et nytt lag. Så velger vi Brush 2. Så finner vi fram den riktige størrelsen som passer øyet så å si perfekt. Og tegne over. Så der. Og mens du fortsatt på layer 1 der, vi kan kalle den for øyefarge, så velger du layer style, color. På opacity så kan du velge hvor sterk fargen skal være i øyet. Vi tar den der. Og nå, for å få vekk fargen som kommer litt på utsiden, så kan du pusse ut det som er for mye. Er det mer detaljer, så kan du bruke lasso tool, magnetic tool, bare for å få skarpere, finere linjer. Dette bildet, det er et bilde jeg har fått av en venninne av meg, som er bildet av en venninne av meg, faktisk. Og bildet er tatt av Lars Pihl. Tusen takk for det bildet.